nysgjerrige. Karakterer er viktig. Vet å oppføre seg. Den er omgjengelig og så selvfølgelig har gode karakterer. Kravene blant bedriftene er mange. De står oppstilt i Vrimlehall på UiA, og studentene strømmer til. Karrieredagen er dagen hvor bedrifter og studenter møtes. For noen bedrifter er karrieredagen svært viktig for å skape interesse og å rekruttere nye studenter til bedriften. Vi har god erfaring i forhold til de måltallene vi har, med antall vi ønsker som skal søke, så er det veldig positivt. For mange av bedriftene er det jakten på den perfekte studenten som fører dem hit. Og det er mange klare meninger om hva denne tittelen skal innebære. Den perfekte studenten for oss, det er en som er motivert, som er gira på å komme ut i arbeidslivet og villig til å gjøre en god innsats. For oss, vi ser jo selvfølgelig etter akademiske resultater, men det er også det sosiale vi ser mye etter, og engasjement. Hvis folk er engasjert og har lyst på å gjøre en forskjell i firmaet vårt, så er vi ute etter den personen der. Den perfekte studenten for oss, det er en som er tre ting. Først så er det en hardtarbeidende, faglig sterk student. Så er det også veldig viktig at man er engasjert utenfor studiene, for eksempel i linjeforeninger eller den type ting. Og så er det også at inne i skatteetaten, så er det også viktig at man har et samfunnsengasjement. Og kan slutte seg til det samfunnsoppdraget som vi har som skatteetaten. Og for å lokke til seg den perfekte studenten, skal det lokkes med snop, smoothie, boller og golf. Studentene blir fristet, men å påstå at de er den perfekte student, er de litt forsiktige med. Kan vel ikke si det, men man tilspeds til streber jo og gjør sitt beste hver dag, da, vil jeg si. Langt ifra, men jeg prøver da. Så tenker at med litt innsats rett før eksamen så går det som regel greit. Studentene synes karrieredagen var svært vellykket. Noen gjerne litt mer enn andre. Vi får gratis boller og snart kaffe da, så det er jo vellykket, synes jeg. Ja, det vil jeg si. Gratis mat. Vær digg.